Velkommen. Vi skal i denne filmen se hvordan vi kan lage en parameterfremstilling for en rett linje. Vi skal gjøre det i to dimensjoner, altså i planet, men prinsippet er helt likt hvis vi skal gjøre det i rommet. Vi lager oss et koordinatsystem, stående av en y-akse og en x-akse. Og et eller annet sted i planet her så tegner jeg en rett linje, og på den rette linja så plasserer jeg to punkter, B og A. Så denne rette linja, disse to punktene B og A, ligger begge på den rette linja. Det er sånn. Et eller annet sted mellom B og A så plasserer jeg da et tredje punkt som jeg kaller for P. Nå har vi slik at, jeg finner farge her, hvis vi tenker oss vektoren som går fra punktet A til punktet P. Den kan vi kalle for AP-vektor. Hva kan vi si om den? Jeg skriver en gang til her. AP-vektor. Hva kan vi si om den? Jo, vi ser jo at den vektoren er jo parallell med linja. Og hvis vi tenker oss at vi har en annen vektor som går fra A til B, så hvis den røde er A, B-vektor, så ser vi at AP er parallell med AB-vektor. Eneste som er forskjell her er lengden på de. Så det betyr at vi da kan ta et tall, en skalar, og gange med AB-vektor, så får vi AP-vektor. Så det eneste som skiller disse to, siden de er parallelle, er lengden på de. Det betyr også at hvis vi tenker oss posisjonsvektoren, som går fra origo til punktet P, posisjonsvektoren, OP-vektoren, den må jo da være det samme som, skal vi se, jeg kan skrive opp her også, OP-vektor, altså vektoren fra origo og ut til punktet P, den kan vi skrive som vektoren, posisjonsvektoren til punkt A, altså OA-vektor. Pluss vektoren som går fra A til punktet P. Pluss vektoren som går fra A til punktet P. Så OP-vektoren, den kan vi skrive som OA-vektor, posisjonsvektoren til punktet A, pluss AP-vektor. Da går vi først bort hit, og så opp hit. Vi ender opp i samme i punktet P, uansett. Og nå vet vi at AP kan skrives som T ganget med AB-vektor. Så da kan vi skrive at posisjonsvektoren til punktet P, OP-vektor, den kan vi skrive som OA-vektor pluss T ganget med AB-vektor, slik. Og det som er viktig å merke seg her, er at vi har nå introdusert parameteren T, og når vi lar den gjennomløpe alle verdier, så vil vi beskrive linja som går mellom punktet A og punktet B, ikke bare mellom punktet A og punktet B, men også videre på begge sider. Den samme illustrasjonen kan også selvfølgelig gjøres og er helt lik i tre dimensjoner. Men her har vi altså da en parameterfremstilling for en rett linje.